God morgen. Et lite fjellvann, og det er jo helt nydelig. Nei. Da ligger jeg her i lyngen, holdt jeg på å si. Da begynner det å tettne seg til. Jeg fikk på en skikkelig rugg, da. Skikkelig jævel. Du kan knakke stanga mi, da. Jeg er ute og driver dank. Her ser slukomsten ut. Sånn, nå har jeg satt meg ned her på benken, som er cirka en times gang. Morgen. Det er morgen og morgen, og det er ikke mer enn 10-11 klokka. Nå er det nesten uutholdelig å stå og fiske akkurat her.